Jeg har tross alt en av verdens beste klister i slag oppå bakken, så dette gikk bra. Ok, så du vant du da, eller? Nei, jeg kom på en 92. plass. 92. plass? Jeg prøver å gjøre det bedre selv, da. Ok, men hva var det som gikk galt, egentlig? Nei, altså, det største problemet var vel egentlig at det var alt for lite slag oppå bakken. Altså, kan jeg tenke deg at slag oppå bakken, det liksom sånn, ikke sant? En rolig, fin liten bakke, men så her var det bakken som gikk sånn, liksom. Jeg tenkte bare at det her gidder jeg ikke. Altså, skal jeg opp den bakken der? Jeg tror ikke det. Ok. Ja, ok, men var det noe annet som på en måte irriterte deg der ute? Ja, hvis du borte for at det var alt for varmt, at det ble både våd og klamme og svett i bagen, så synes jeg rett og slett at det var alt for lite oppmuntring i bransjen. Ok, oppmuntring i bransjen. Hva mener du med det, Hushovd? Ja, så ser jeg liksom for meg, altså, en fyr som sykler ved siden av meg, for eksempel, og så sier det at, ok, Thor, her kommer det en jævlig bratt bakke. Når du kommer på toppen av den, så skal du få non-stop. Non-stop? Men hvis non-stop også kan det være melkesjokolade, eller kvikklunch, eller toffefi, altså alt bak i mandelstang. Ok. Ja, husk om det henger ikke helt med, men du har sikkert noen planer fremover, og hva skal du gjøre i morgen, for eksempel? Ja, i morgen så kommer jeg til å sykle et nytt rytt, og det kommer jeg til å vinne. Ok, du får lykke til da, Thor Hushovd. Ja, det trenger jeg.